I regnsvinget når jeg nå kommer godt i gang. Vi startet her midt i juni. Har jobbet her nå i litt over 2 måneder. Og så har veldig bra flyt på arbeidet vårt. Plan å asfaltere ferdig ned til regnsvingen nå i høst. Da videre da gjennom vinteren med sprenging og uttak av fjell i regnskjæringen. Startet samhandling med Statens vegvesen i april 2019. Prosjektert, tegnet og planlagt vegbygging i ca. et år. Startet med grava på ulykkesstrekningen Urnes, Røn og Reien da i mai 2020. Og er nå godt i gang med de 3 ulykkesstrekningene. På de 3 ulykkespunktene, Urnes, Røn og Reien, så er vi ca. 30 mann i arbeid nå per i dag. Arbeidet er basert på en modell som blir kallet Valdres-modell. Det vil si at det er en samspillsentreprise mellom Statens vegvesen, entreprenør og konsulent. Det er første forsøket med slik måte å bygge veg på som Statens vegvesen har vært å gjøre i Valdres. Og derfor så blir samspillsentreprise nå kallet for Valdres-modellen. Og det synes vi gjør moro, som er fra Valdres-modellen.